Velkommen til Musikkbransjetips, The Podcast. Jeg vet ikke helt hva jeg skal kalle denne podcasten ellers. Jeg kunne kalt den musikkbransjepreik, eller sikkert noe annet catchy, men jeg tenkte det greit å holde på dette musikkbransjetips-navnet, sånn at det blir gjenkjennelig. Det kan være jeg bytter navn på det underveis. Vi får se. Dette her er egentlig helt sånn nærmest gjort på sparket. Dere har jo vært så grei å etterlyse en podcast i en stund nå, og jeg må jo si at jeg er takknemlig for at dere følger med og er interessert i det jeg har å snakke om, for det er jo halvannet år siden jeg har lagt ut en video på YouTube, og likevel så vokser kanalen sakte, riktig nok, men sikkert. Når jeg la ut den siste videoen, så hadde vel kanalen noen 50 følgere eller noe sånt, og nå har den noen 80, så det er jo et bra tegn. Jeg må bare legge ut ting oftere, mer regelmessig, og ja, gjør den litt mer spennende, kanskje, den YouTube-kanalen. Det kommer mer YouTube-videoer, det gjør det. Det er bare det at jeg har vært så opptatt det siste året med å jobbe og tjene penger, og koronaen gjorde det litt sånn vanskelig for alle oss, alle i musikkbransjen, og ja, da må man gjøre visse prioriteringer, og nå fremover kommer jeg til å prioritere denne YouTube-kanalen Musikkbransjetips. Og hvorfor podcast? Ja, jeg nevnte jo det at dere har jo etterlyst det. Og en annen ting, ja, podcast er jo fint medium, fordi at man kan laste ned en episode da og lytte til den uten å måtte ha mobil fremme hele tiden, sant? For deres del så går det an å laste den ned og høre på det og slippe å se på en skjerm hele tiden som en tulling når man sitter på bussen, eller ja, og det er mye mer praktisk å høre på når man kjører bil og gjør andre ting. Så derfor bør jo alle som har en YouTube-kanal også ha en podcast, mener jeg. Og det fine med podcast for min del er jo at jeg slipper å vise trynet mitt hele tiden, og kan snakke i vei og redigere så mye jeg vil i etterkant uten at det ser rart ut, fordi at dere hører jo bare en lydfil. Og likevel kan man, det er ingen som sier at man ikke kan legge en podcast ut på YouTube eller Instagram eller Facebook senere, legge på noen illustrasjonsbilder eller et eller annet, og det kommer nok helt sikkert til å skje. Og hvor ofte kommer jeg til å lage denne podcasten, det vet jeg ikke. Jeg har ikke lyst til å love for mye. Jeg har jo kanskje lovet litt for mye tidligere allerede, og har ikke lyst til å så love for mye og så skuffe dere. Da er det bedre at jeg gjør dette en gang eller to i uken, og så kommer det noe mer, så får det bare bli en bonus. Jeg har jo tenkt på å legge ut en podcast daglig, sant? Kanskje en kortere podcast daglig, hvor jeg bare preker i 10 minutter, og så om et tema som bør være interessant da for dere. Og så holder det kort og greit. Det er jo ingen som sier at en podcast må være en time lang, eller 30 minutter lang, eller 45 minutter lang. Og det kan godt være 10 minutter lang. Så lenge den er interessant, informativ, lærerik, det er det som er viktig for meg. Underholdende, og det skader jo ikke, men vi får se. Nå har jeg preket i 5 minutter allerede nesten. Jeg tenker det at jeg har jo en del sånne intervjuer jeg har gjort med folk som jeg kunne tenke meg å legge ut da, som en podcast, hvis jeg får lov da, av de som jeg har intervjuet. For
jeg har jo tidligere gjort en del intervjuer. Når jeg var journalist, så har jeg, så gjorde jeg noen interessante intervjuer med en del musikkbransjefolk, som jeg har lydopptak av, og nå er jo det lenge siden disse intervjuene har vært publisert, og, men likevel så tror jeg det er jo det noe der i de intervjuene som fremdeles er, om ikke nyhetsaktuelt, så har det en viss verdi for dere som driver med musikk, og derfor tenkte jeg å bruke de som, legge de ut i form av en podcast da, og det kommer. Og siden det, jeg har kun lydopptak, så blir det nok ikke noen sånn YouTube-video ut av det, men det første, det blir nok podcast, nærliggende å legge det ut som podcast først, før man eventuelt legger det ut som, som video. Nå er det litt bråk i bakgrunnen her. Jeg har fått, det som har skjedd siden sist, det at jeg har fått meg et nytt kontor, som er mye større enn det jeg hadde før, litt mer privat, fordi at det er ikke folk som valser forbi hele tiden og stikker hodet sitt inn. Likevel er det lytt her jeg sitter. Jeg har bedre plass. Jeg har bedre boltplass. Jeg har kontoret mer for meg selv. Men det ligger tett til gaten. Det er ikke så veldig godt lydisolert. Så det må jeg gjøre noe med. Hvis dere hører litt bråk nå, så får dere bare tilgi det, meg det. Men vi får fortsette. Dagens tema, nå er det helt sånn random det jeg kommer til å snakke om fra gang til gang. Jeg kommer til å forsøke å holde litt sånn dagsaktuelt. Og nå de siste par ukene har jo det vært i media, har det vært snakk om Bruce Springsteen, som har solgt sine masterinnspillinger og publishing-rettigheter til Sony til en klingende verdi av $500 millioner. Det er et estimat som går rundt. Noen mener det er mer, og det er ikke usannsynlig. Vi snakker ikke bare om publishing-rettighetene, men også masterinnspillingene, sant? Så for de som ikke er helt sånn innvidd i hvordan det fungerer. Når noen skal lage en film og de vil ha en sang som du har laget, eller Bruce Springsteen har laget, eller hvem det måtte være her, de har lyst til å bruke en sang som soundtrack til filmen, så er det to avtaler som må på plass, minimum. Og det er da en avtale om å bruke selve musikken og teksten, sant? Og da må de ha en avtale med låtskriveren, eller låtskriverne, så det kan være det må være flere avtaler på plass, de må gjøre individuelle avtaler med hver låtskriver. Hvis da det ikke er en musikkforlegger som representerer alle sammen, det er jo mye mer praktisk for alle parter, hvis det er på plass. I tillegg så må de som skal lage filmen, de må ha en avtale om å få bruke masterinnspillingene til den versjonen de ønsker å bruke. Det er jo selvfølgelig mer interessant å bruke den opprinnelige versjonen, som gjerne er kjent blant folk allerede, ikke en cover eller en alternativ versjon, for den har ikke like stor appell nødvendigvis. Det er ikke sikkert den passer like godt i filmen. Uansett da, de må ha en separat avtale om å få bruke innspillingen. For det er jo innspillingen de skal bruke som soundtrack. Det er jo, de skal jo ikke ha artisten inn og så synge på filmen. Så da er det, må de ha en avtale om master. For masteren er det gjerne et plateselskap som sitter på, for det er de som har betalt for den. Sant? Vanligvis er det sånn det fungerer, at plateselskapet, hvis det er et stort plateselskap, så er det de som har betalt for hele innspillingen, og da er det de som sitter på rettighetene til den. I enten all fremtid, eller for en begrenset periode, frem til de har tjent så og så mye på
på den innspillingen. De vil ha pengene sine tilbake, og de vil tjene på det i tillegg. De vil jo ha profitt. Det er jo plattselskaper, det er ikke veldedighetsorganisasjoner, de skal tjene penger på musikken. Og når de ligger millioner på bordet for å få en plate, så vil de ha millioner tilbake. Sånn er det. Og Bruce Springsteen, nå vet jeg ikke, nå har jeg ikke satt meg inn i saken, så jeg vet ikke om han sitter på begge deler, så synligvis gjør han det. Det er jo gjerne sånn at når artister vokser seg så på store som han, så har de penger til å kjøpe tilbake masteren, eller de har tjent såpass mye penger at de har fortjent å få tilbake få masterinnspillingene av som de har gjort. Det er jo tross alt de som har spilt inn dette her, og de vil jo sikkert eie det selv. Og det lurte, sånn Prince har jo, det var veldig viktig for han for eksempel å eie masterinnspillingene, så derfor gjorde han mye av plateinnspillingene sine selv i eget studio, hjemme i huset sitt i Minneapolis, eller hvor han bodde, eget hjemmestudio hvor han spilte inn all musikken, så at han kunne eie masteren, for det ligger mye penger og makt i å eie sin egen master, sant? For da har du et forhandlingskort, du trenger ikke låne, du trenger ikke noe for stort forskudd av plateselskapet når du skal gi ut plate, for det musikken har du spilt inn selv allerede, og du har ikke måttet betale noen for å gjøre det. En stor produsent kan du leie inn selv, du trenger ikke nødvendigvis leie et eksternt studio som koster veldig mye penger. Og det er ikke bare Bruce Springsteen som har solgt masteren sin eller katalogen sin i siste, det er jo veldig mange. Bob Dylan, han har solgt både master, nei, han har solgt publishing-rettighetene, ikke masteren, for 300 millioner. Red Hot Chili Peppers har solgt publishing-rettighetene for 150 millioner. Neil Young har solgt halvparten av sine publishing-rettigheter for 150 millioner. Stevie Nicks har solgt 80% av sine publishing-rettigheter for 100 millioner. Timberland har solgt sin katalog. Justin Timberlake har solgt sin. Det virker som en pandemi nesten, og en sånn panikk, fordi at ja, og det er jo grunn til at jeg tar opp dette. Det er gjerne mange som tror og tenker det at musikkbransjen er i ferd med å gå til helvete. Det er umulig å tjene penger på musikken, så vi må selge det vi har fort, før alle muligheter for å tjene penger forsvinner. Nå er det ikke helt sånn. Ja, det er riktig det at så pengestrømningene, de flytter på seg, sant? Før i tiden var det platesalg man tjente penger på, og så sekundært og turnévirksomhet. Nå er det gjerne sånn at man tjener mer penger på turnévirksomhet enn på platesalg, men det er jo helst de store artistene da. De små artistene, de blir utnyttet uansett. De har ikke de samme mulighetene til å tjene masse penger på turnéverksomhet heller. Men de store artistene, som allerede har en stor produksjon og har et stort apparat, de kan tjene penger på live virksomhet. Og merchandise, da, ikke sant, og alle mulige slags sponsoravtaler, sant? Det er gjerne det de tjener penger på nå, og så kommer platesalget og streaming, det er helt sånn sekundært. Og grunnen til at jeg tar opp dette er jo fordi at selv om det er jo få ut av dere, kanskje ingen, som kommer til å tjene millioner, og i hvert fall ikke milliarder på musikken, så er det er en verdi i å eie sin egen master. Jeg kommer tilbake til det. Og det er både fordeler og ulemper med å selge rettighetene til musikken sin videre. Og det kommer jeg til å forklare nå. For selv om du har en
katalog som Bruce Springsteen eller Bob Dylan så går tilbake flere ti år og inneholder flere hundre låter til en verdi av hundrevis av millioner. Så har så det noe med det at de pengene kommer jo ikke de pengene de låtene jo ikke de vil jo ikke generere inntekter hvis man ikke har et apparat som kan sørge for at de låtene blir brukt, da kan du si. Altså, grunnen til at Bruce Springsteen sin musikk er verd, sin katalog, Master of Publishing, er verd 500 millioner dollar, er jo fordi at han har hatt såpass mange store hits, som har solgt ufattelig mye opp gjennom tiden, som er blitt... han har både kultklassikere, og han har folkekjære så låter som kommer til å leve, om ikke til levetid, så kommer de til å leve i 30 år til, ikke sant? For både Bob Dylan og Bruce Springsteen og Neil Young og Chili Peppers har jo låter som folk står i kø for å bruke i filmer og TV-reklamer, og det er verdt masse penger. Det er jo der... plateselskapene som kjøper opp, det er jo stort sett store plateselskaper som kjøper opp disse rettighetene til sangene, ikke sant? Til publishing-rettighetene og til master-opptakene. Det er vanligvis de som gjør det her, fordi de har et apparat allerede som kan profittmaksimere, altså det inntjeningspotensialet som ligger der i å ha sitte på tilgang til denne musikken som ikke artistene nødvendigvis har selv sant? For det at du må ha et team da som kan administrere alt dette her, de skal ha lønn, ikke sant? Koronaen har gjort at disse ingen kan turnere, sant? Så de har mistet millioner av dollar allerede på to år med veldig lite konsertaktivitet. Og selv om folk laster ned mer musikk og streamer mer, så vil jo ikke det kunne dekke inn igjen det tapet nødvendigvis da de har hatt på konserter som har uteblitt nå de siste to årene på grunn av korona. Så alle blør, alle taper penger, og for å unngå å tape penger for ha penger i banken til nye plateinnspillinger, sant? Mange av disse her store mastodontene, store artistene, de er jo ikke avhengige av platekontrakter lenger, for det er de så rike, de kan finansiere sin egen plateinnspilling, sant? De har gjerne sitt eget studio, sånn som Prince hadde, hvor de kan spille inn. De kan leie inn hvem det måtte være til å produsere for dem av egen lomme. Så de har egentlig ikke bruk for hjelp fra noen plateselskaper, bortsett fra distribusjon til distribusjon, så gjør de gjerne det. For det er de store plateselskapene som sitter på den massive globale distribusjonen og promoteringen. Unnskyld. Så det er jo ikke uvanlig at disse store artistene finansierer sine egne plateselskap, sine egne plateinnspillinger når de er blitt så store og uavhengige som de er. Så derfor trenger de penger. De trenger ikke millioner av dollar, i hvert fall ikke hundrevis av millioner av dollar nødvendigvis, men de pengene kan brukes til å investere i distribusjon, sant, til hva det måtte være. Disse produksjonene som de har når de er på turné koster jo også masse penger, så de kan finansiere sine egne turnéer med disse pengene. Sant? Så de kjøper seg uavhengighet,
Og så la de disse her store plattselskapene bare administrere dette her styret med lisensiere ut musikk og synkronisering og sånt. Det kan de ta seg av, som har apparat til det. Og så kan Bruce Springsteen og Bob Dylan og Chili Peppers, Neil Young og Steve Nicks, de kan jo lage mer musikk, de. Men sant? Så det vil jo alltid være muligheter for de til å bygge seg opp en ny katalog. Men fordel er jo at de slipper å administrere katalogen sin selv, for den selger seg ikke seg selv. Sant? Det må i hvert fall være et team der som kan ta imot telefoner, som kan forhandle frem avtaler, synkavtaler. Skal de få ut det som ligger der potensielt av ekstra verdier, så må de ansette ekstra folk som kan drive litt mer med aktivt innsalg. Ikke sant? Det koster penger. Og i stedet for ha det ansvaret selv, så selger de katalogen, så har de litt ekstra med penger de kan bruke på fremtidige turnéer og bruke til nye studioer, sant? Og eventuelt mange av disse store artistene, de går jo inn i filmbransjen eller andre bransjer fordi at de har lyst, fordi de kan. For det, de har muligheten til det når de ikke nå har noen turnéer på en stund. Sant? Så bruker de tiden og pengene sine på andre ting. Og det, ulempen er jo det at de har ikke den store katalogen lenger å forhandle med. Platselskapene som har kjøpt opp katalogene, de har nå et større forhandlingskort overfor strømmetjenester, fordi at strømmetjenestene, sånn som Spotify, kan ikke komme til Sony lenger og si, eller Universal, eller Warner, og si det at vi har rettighetene til vi har tilgangen til alle sangene til Bruce Springsteen og Bob Dylan og Neil Young, og dette vil jo trekke mange kunder, mange abonnenter, så dere må gi oss en god avtale på all musikken til Metallica og Beatles og Adele og Drake og sånn. Sant? Nå som platselskapene har såpass mange store kataloger i sin hånd, så har de et større forhandlingskort overfor strømmetjenestene. Strømmetjenestene kan ikke gå til hver enkelt artist og sikre seg tilgang til musikken. Så det er derfor plateselskapene er interessert i disse katalogene. Da, sant? Det er en slags gullreserve for de. Når de ser det at det kommer ikke penger inn på de tjener ikke penger på artistenes turnévirksomhet, så under korona, sant, så må de sikre seg på annet vis. Og når ikke artistene heller tjener penger under korona på turnévirksomhet, så må de sikre seg på et annet vis. Og derfor selger artistene katalogen sin til plateselskapene, sånn at plateselskapene kan maksimere det profittpotensialet som ligger i katalogen, for det er de apparat til det som ikke artisten har. For å oppsummere da veldig kort og greit. Og så hvis jeg skal gi noe råd, altså moral her må jo være det at hvis så lenge du bygger deg opp et navn, så lønner det seg å skrive sin egen musikk. Ikke hele tiden skrive sammen med andre. Det selvfølgelig, skrive sammen med andre, det gjør at man blir en bedre låtskriver, for man lærer hvordan andre skriver sanger, kan lære av det.
Det er mye læring i det, god læring i det å skrive sammen med andre. Man ser hvordan andre skriver, og man lærer, og man utvider repertoaret sitt litt, og horisonten sin. Det er en ting. En annen ting er at det er lettere å skrive en hitlåt når man er flere sammen om det. Sant? Det er derfor du ser låter av Beyoncé og forskjellige, det er en drøs med låtskriver bak flere av de hittene til Rihanna og Beyoncé og Britney Spears, forskjellig. Men det er jo det at da blir jo også fortjenesten mindre på, la oss si, du er en låtskriver som synger dine egne sanger. Hvis du da må dele royaltiesene med andre, så blir det mindre på deg. Så derfor lønner det seg også å skrive sin egen musikk, i hvert fall når du har muligheten til det. Og for den vil jo, når du vokser som artist, blir mer kjent, så vil den katalogen vokse i verdi. Og hvis du eier dine egne sanger, så har du sikret deg for fremtiden. Da har du et forhandlingskort, du har noe som har en verdi som du vil kunne cashe ut senere, hvis du vil. Sånn som Bruce Springsteen har gjort, eller Red Hot Chili Peppers. Og det var moral for i dag. Nå har jeg holdt på i vel 10 minutter, kanskje 20. Jeg synes det er helt greit. Og hvis dere har noen tilbakemeldinger på det, så er det bare å ta kontakt. Så høres vi. Takk for i dag. På gjenhør.